Jólafriður og Jesusgleði, ein Stuttsøga. Solen røys ur kavi en myrskan kaldan vetrarmorgon. Som solen røys, så røys lutla Sára. Hon toa i dyna undan nøsne og ljósa purleta hari kom undan dynne. Egna løsene lødust opp, og undan kom mot tvær himmelblåar perler. Blau egene egløyde lofte, men hon hugsa i hvor så negg hon gledde seg til jóla. Lutla nøsen snodda i til nøybekkare syruskøker ur køsjonen, og lutla Sára var kvik å setast opp under seg. Sára var ikke noe lydel jenta langer, men 6 år. Hon kjente seg ekvelig vaksna nå. Hon kjøtt skulle for i skola. Hos hon i andan og kjente seg vaksna, så rukko tattnar ikke nyre gulv fra strongarstasjonen. Sára vrutja i bibben nekra ferier, gjør det lyd i hoppagulv. Krullen fyllt at henne og dandav som fjekrar med hon tuska i om trappene. Mamman hei hørt done ta i Sára leipa sånnsni, og hon stod ved en stor smule som hon vant i 2 forviden eio utanfor køksårene. Som hon hugget opp, så var det her 2 himmelbla eio, ein nøs og 2 ljósur harlokkar lurdu innar og eglødde hva mamman stakaist vi. Mamman skåa i hødde, smultest og litt i egna brødnen. Sára flette latt og leip inn i medan harlokkane danda og at han var. Hon lei luttla fingrarna av borsendan og hala seg opp. Runde, reie tudren megna i akkurat av kvila av bornen, som det enga i vel helt hon. Vi åkt var hon aurik av en granna og røpte utanfyrir. Sára var kvik og tuska i til vinter ved en ståle, som kunde ekløya kvart 4 først. Mamma ble øsning kløk og kom iver til hennara. Grannen og konan skjelda oss okkvars og i vivug til bilen. Frost vera roten og bilen måtte jo iva være inne i kavaver. Grannen enda i vi å tekka arbeidstaskene og tekka til bånds ildbrunter. Mamma soffa i tungt. Lutla Sára vente seg og hukte på mammana. Hoa Sára stod av stålen, var hun vel myndig enn mamman. Sára herska i snjalt, og helt 4 at hese måtte ikke øya nekvan jólafri og Jesusgleði. Kvölde 4 hadde mamman og hon lise om evangeliet, ta englene sjungo for hiren, dord vir god i hattene, frigjør av hjørne, og i menneskjonen gauur tortje, Lukas 2:1. Mamman hei grøtt Sáru fra at årsøkken av jólene var en så særlig høgt i vær, til jeg folk myntost at Jesus var født som en lydebatt inn i hendan heim. Englene sjungo om fri og tokka, til Jesus kom av hjørne at djeva menneskene fri, ja, øysene lutla Sáru. Mamman hei øysene lise verset ur Efesus braudon, kapittel 2, vers 14. Til han frier okkara, han som gjør de 8 av bavon og breid nyer midlingaren og skilte sunder, fudgenskapen, ta han i holdesynum, tøg bortur bålåna og fyrkjipane hennara. Fyrir at han og især kunne skapa av bavon og nytt menneske, og såleis gjøre fri. Og fyrir at han vid krossen kunde i øynene likame få boar parstar skjottar vid god. Vi til at han vid honom drep fudgenskapen. Verset var sinne tors først til lutla Sára skilja, men Sára hei skilt så mykje at Jesus var kommet av hjørna at gjeva menneskene fri. Og isne visste jo at Jesus gjør dette ved at han døye krossen 4 menneskene og henne. Lutla Sára hei tro hesson, og hei samme kvöld bjøa Jesus seg inn i sitt liv og en øynfalder bøn. Mamman og Sára hadde tås hvordan Jesus gav dem til beste gavna som vær. Fri og hjärsta, fri vid god og fri vid ånder menneske. Sára var så hotigen av hesar gavo at hun kallet det jólafri og Jesusgleði. Som hun tog til, så var det en jólafriður og Jesusgleði som var det alt året. Etter at Sára hei herska snjalt og vi mest ætborn til grannan, så måtte mamma nikka ved noen vånbrotten egna breie. Fyrir seg sjálva så feien, at grannene kjente nok ikke Jesus. Sára, som ikke var lydig malsk, vattrar vi pøyjefingron og grøyde fra hvordan hon hei et hugskot. Sára, som elskar i syruskøker helt, at hei vi at djeva grannakunde syruskøker kunne bjøa henne jólafri og Jesusgleði. Men mamman hugsa om hugskottet, leip Sára avgjør nere stålen og drassa i kassan vid papyron, sakson og luimi i nær køkken.
Hon tog 2 glaskrukker og byrja å mala der vid glasmaling. Mamman, som enn hugsa hugskotet, måtte leipa etter en nervvis å letja under så malingen ikke kom av båret. Så igjen samla hon ljus og purrelnar til Sáru i et lastik og drog ermar hennara opp. Spekeliga flente mamma for seg sjálva. Vurst var Sára ungen drøymare. Hei hon et hugskot, så får hon i gongt bøyna vegen. Hon var ikke bare myvis i sunnen tonkon, nøy døtter hennara var en lydel trubare. En lydet hår rann ta fra en av mammene som hon ekløyde døtter sina som ser så hoge og arbeide. Blå og øyne var fest av krukkene og rei og varranar morra og God gjer meg til et lydiggjøs. God gjer meg til et lydiggjøs lysen stutta sky som hjelper time arata kaus hui vilt oss bostadlai. Mamman för atter att stakast vid syraskøknar og prøvde der vi imson gåen, såleis der fingo anlit og klæje. Jeg sa det helt at mamman dodde jeg gjør det helt livande, så det luktes folkon. Etter at køkene var kølnar fylte Sára jólaprodukrukkene vid køkenen. Sára skruva i låtjoa og eglade krukkene enn løte. Himmelblå øyne hukte på mammona, så var det ikke helt nøgt. Mamma skå i høtti spurte om Sára helt nekka mangla i. Sára eklade glitri av krukkene og spurte mammona om terboar ikke kunne skriva henne versene om fri av krukkene. Hjärsta av mammene blåtna i. Hon helt av er et ekvelig godt hugskot. Ter skriva av saman versene av krukkene. Blå og øyne skikte nu som 2 jeanssteiner og stora smule av lutla Sáru vurste at hon var ekvelig velnøgt. Sára rann ut i gången etter jakkan og hikven i vetten. Sára var vel innbadla og fjørvise noen små og fet hon ivet til grannan og mamman at han var. Lutla Sára rakk ikke opp til håndtekje, men lukket ui var mamman her. Sára skøyn som en sol i myrk og vetranottene. Ei og henne lust og en fri som øynas hever gjer en gå over det at ha blika låg ned. Sára pikka i padittene og boja i spent. Etter en løte kom grannkonan ut i gångene. Hon kom ut og iklatt fyrekla. Hon så trøyt ut her hon stod. Håret var uive, anlite bløkt og egen rei som hei hon gråte. Ur kørsene kom en brenda røyker og vinduene stod vui åpen. Grannkonan kom iver og spurte hva der vildo. Sára hugde på mammana og mamma nikka i en smile. Sára hugde ned at de flottaste krukkene og hun sjolv hei gjørst. Emilia hugde opp av grannkona og sier vi gleggvande egen. Hetta har vi gjørst til togin. Grannkonan var helt offeren. Hon blunka i nekra fyrir og gapa i. Så han bøkte hun seg ned til luttle Sáru og nukkert hardt skilla og et kjolkenom. Sára, som ikke holdt skiltet av luttle ljós som værfysa kono, torska i tarene til grannkone vi vettenom. Syan helt om fyre at grannkona måtte ikke være kjett til Jesus var kommet i høymen at gjeva okkon jólafri og Jesusgledi. Ikke bare jólu, men alt året. Grannkonan, som baden hei gynja sundagsskola, visste just hva lutla Sára måtte vi. Grannkonan smulte seg noen tårene til lutla Sára nikka i. Ja, Sára, jeg mangler fri og glede. Jeg mangler Jesus. Det tog jeg strøy sånn jeg. Jeg kan sanna jólafri. Grannkonan bjóa i mammene og Sáru inner. Mamman hjelpte Sáru a grøya fra om Jesus og frien han bjóar. Einfalda malet av Sáru gjørte båskapen så einfaldan og grøyan til grannkona skilja. Ter bjóa saman og stått at han for mamman og Sáru heimat. Av vennen heim lødde mamman Sáru, som dansa i kavanon og purlen danda av at han.
ta der var komna innar bøkte mamman seg ned til lítlu Sáru og hjelp henne ur jakkan. Undrande hugte mamman og passende døtter og var så djørv og kjente ikke til skam og mannøtta. Nekra kævaflikker hadde lagt seg som en ramme kring de blav og djup og øyne. Mamman tog kölde lilla händerna av Sáru och säger henne hur så stolt hon var av sina vis och djörv och dött. Mamma säger rörd fra att hvis hon helt att här samman skulle färra i flera hus i grannalanon att geva ta emot syraskøker och sannan jólafri. Egen av Sáru var som patalok och hon var överfegen. Hon dansade runt och klappade i händerna samman. Så hon leip hon i faunen av mamman och purlene att hon är. Blav og ein hugte på mamma og lusta av sånn og jólafrie og JESUSGLEDI. Søvna har dina gjester Beck skriva. Haldi avfylgja vi inn til jólar til kvønn, der klokkan 6 åpna vi en nødja lúka av VAKURLEIKI.FO, heimasine www.vakurleiki.fo.